Hjertelig velkommen til Politikk på fredag. Politikk på fredag, det jo en reaksjon, nei, et svar på de voldsomme reaksjonene på at på fredager det bare fem debattprogrammer av seks mulige. Og i dag så har vi Snorre Valen fra SV med oss, og du sitter jo da på Stortinget for SV i finanskomiteen. Ja. Og Heidi Nordby Lunde, hun har vært her hvor du sitter nå tidligere. Ja, hun en god kollega. Ja, og hun sa at det var veldig godt arbeidsmiljø i finanskomiteen. Ja. Kan du bekrefte det? Jeg synes Høyre og FRP-folk har mobbet hverandre litt. Og gjør det? Ja, det mye som det sniping mellom dem. Ja. Det er det ikke mellom de andre partiene. Nei, ok. Arbeiderpartiet ser litt ned på oss da. Ja, ja. Ja, det vil jeg tro. Ja, vi liksom de små. Ja, ikke sant. Ja. Men Snorre Valen, du jo sosialist. Ja. Jeg tenkte vi kunne snakke litt, begynne litt om det. Mm-hmm. Fordi vil du si at den sosialistiske ideologien har endret seg mye? Eller hva sosialisme i 2014 i Norge? Den har endret seg mye hvis du ser på hva mange legger i ordet sosialisme. Vi i SV for eksempel har aldri vært noe særlig begeistret for land som kaller seg sosialistiske. Nei. Og det fordi for oss er ikke sosialismen noe sånn her endestasjon. Jeg tror det veldig farlig å tegne opp et drømmesamfunn og så gjennomføre det. Det ender alltid dårlig. Så sosialisme i 2014, og for SV og for meg, det jo en retning. Mm. Altså et kompass vi bruker politisk. Hvor mye skal være opp til fellesskap å bestemme, og hvor mye skal være opp til markedet å bestemme. Vel, vi på venstre sida, vi sosialister, så vi mener at mer skal ligge i fellesskapet. Mer skal være demokratisk besluttet. Og på samme måte, hva slags næringsvirksomhet skal vi satse på? Jeg synes et godt eksempel i Norge i dag er at det er mange ting du ikke får tilgang til i næringslivet med mindre du et aksjeselskap. Og der du pålagt å jobbe for profit, mens for eksempel samvirker ikke har de samme mulighetene. Så skal du få pressestøtte i Norge, så må du være et aksjeselskap. Skal du få støtte av Innovasjon Norge, så må du være det i veldig mange tilfeller. Så sosialistisk politikk, det politikk for mer demokrati og mer fordeling av ressurser. Men hvordan skiller norsk sosialisme seg 2014 fra norsk sosialdemokrati seg 2014? Først og fremst så tror jeg jo at sosialdemokratiet har flyttet seg veldig mye. Det er ofte når folk på høyresida spør, ja men du Snorre, du kaller deg sosialist, men du vel egentlig sosialdemokrat. Så pleier jeg å minne dem på at sosialdemokrati også har endret betydning over veldig lang tid. Og sosialdemokratiet i Norge, det jo ingen for eksempel som har privatisert så mye noen gang i Norge, som det den sosialdemokratiske regjeringen til Jens Stoltenberg gjorde, den første regjeringen han ledet. Store skattekutt er blitt gjennomført av sosialdemokratiske regjeringer i Norge. Vi står for en mye mer konsekvent politikk for mer omfordeling, for høyere skatter for de som har høy form og inntekt, mer radikal fordelingspolitikk, feministisk politikk. Så jeg synes de politiske forskjellene mellom oss og Arbeiderpartiet i høyeste grad er så store at man bør kalle de partiene to forskjellige ting. Du sitter som sagt i finanskomiteen, og da er det jo sånn at regjeringen legger frem sitt budsjett, og så de partiene som ikke sitter i regjering legger jo da frem sine alternative budsjetter for å vise sine prioriteringer. Ja. Men det må jo være et kjempearbeid, fordi en regjering bruker jo lang tid på å lage et statsbudsjett, og så regner jeg med at dere har tenkt gjennom året hva dere ønsker å prioritere. Men dere skal jo da veldig raskt levere et alternativ til regjeringens statsbudsjett. Ja. Hvordan foregår det arbeidet? Hele statsbudsjettet jo på 1200 milliarder kroner. Og det aller meste av det jo alle enige om i Norge. Ikke sant? De grunnleggende tingene. Ofte så sier mange sånne kommentatorer sånn, sier at det flyttes på så lite penger i Stortinget. Men de få milliardene vi flytter på, de gjør en veldig stor politisk forskjell likevel. Så når man lager et alternativ budsjett, så lager vi jo kun endringene i forhold til regjeringen sitt forslag. Og det sparer oss for veldig mye jobb, hvis ikke så hadde vi måtte legge fram 2000 sider, sånn som regjeringen gjør. Det viktigste for oss da er jo å vise fram et budsjett som kunne blitt gjennomført. Altså nå har vi 7 representanter på Stortinget, men vi skal jo lage et budsjett som ville stått seg om vi hadde hatt flertall. Så det som mest tidkrevende når vi lager budsjettet, det egentlig ikke prioriteringene, for de jobber vi med gjennom hele året, men det å sørge for at alt blir riktig. For eksempel, vi stiller
mellom 400 og 500 spørsmål til Finansdepartementet og ber de om utregninger på hva koster det og det og sånn. Sånn at budsjettet vårt et ordentlig budsjett og ikke bare sånn at vi kaster rundt oss med penger og tall. Og så legger vi fram det en måneds tid etter at regjeringen har laget sitt. Så mange uker trengs. Ja, og da kommer hver... Og da, for du i finanskomiteen har da hatt hovedansvar for å samle sammen alt fra de ulike fraksjonene. Ja. Og sy det sammen. Og at de skal holde rammen sin. Ja. Vi for eksempel, vi senker oljepengebruken, og så øker vi skattenivået ganske mye, sammenlignet med regjeringens forslag. Spesielt for de som tjener mye og har høy inntekt. Og det betyr at vi har mer penger til rådighet å bruke på velferdstjenester og sånne ting enn det regjeringen har. Men likevel så er det jo grenser der. Ja. Som må holdes. Og det betyr at veldig mange av tingene som ja, de ulike representantene egentlig kunne ønske seg, det blir ikke med. Så det tvinger alle til å prioritere. Og det tror jeg veldig sunt da, for alle partier. Og så skal jeg bare si veldig kort at det som jeg synes så flott med denne regjeringen, at vi har jo vist at man kan prioritere både skattelettelser og velferd. Skal du blinke sånn advertising? Ja. Okay.